President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til forsvarsministeren. Legeberedskapssituasjonen for norsk personell i Afghanistan nå på et ytterst kritisk nivå. 13 av 14 militærleger mangler ifølge Aftenposten. Dette kan i en kritisk situasjon være meget uheldig for de norske styrkene og annet personell. Hva vil statsråden foreta seg for å avbøte på denne situasjonen? Forsvarsministeren Grete Faremo. President, la meg starte med å slå fast at legesituasjonen for norsk personell i Afghanistan tilfredsstillende. Det full legedekning for våre styrker i Afghanistan, og oppslag i Aftenposten som representanten viser til, gir derfor ikke et korrekt bilde av situasjonen. Forsvaret har de siste 2 årene hatt styrkebidrag i flere samtidige utenlandsoperasjoner, og alle soldatene våre har i denne perioden fått et godt helsetilbud. Jeg svært opptatt av at vi sikrer at våre soldater ute på krevende og risikofylte oppdrag gis et godt medisinsk tilbud. Derfor har vi iverksatt flere tiltak for å forbedre rekrutteringen av fagmedisinsk personell. Den såkalte Ullevål-avtalen et viktig ledd i dette arbeidet. Gjennom denne avtalen får Forsvaret anledning til å ansette anestesileger og kirurger, som store deler av året kan disponeres i utenlandsoperasjoner etter behov. Avtalen et supplement til andre eksisterende avtaler og kontraktsordninger. Jeg vil også nevne at vi har fått etablert et uavhengig helsetilsyn for norsk militært personell i utlandet. Jeg kjent med at ikke alle stillingene knyttet til Ullevål-avtalen besatt, og at ordningen har møtt på enkelte lokale utfordringer. Likevel det slik at vi har sørget for å sikre et godt og forsvarlig helsetilbud til våre soldater både i Afghanistan og i andre operasjonsområder i dag og i tida fremover. President, i tillegg til de gode grep som gjort her hjemme, så har vi klart denne jobben også gjennom et tett og godt samarbeid med Makedonia og Serbia. Samarbeidet har gitt oss god tilgang på svært dyktige leger og sykepleiere. Disse har hospitert på norske sykehus og tjenestegjort skulder ved skulder med norske soldater i FN- og NATO-operasjoner. Når våre soldater sendes ut på krevende oppdrag i områder med krig og konflikt, det avgjørende at de har et godt medisinsk tilbud. Og gjennom gode tiltak her hjemme, og gjennom internasjonalt samarbeid med meget kompetente samarbeidspartnere, sikrer vi at våre soldater blir ivaretatt på en god måte. Representanten Solsvik til oppfølging. President, takker statsråden for svaret, og selvfølgelig for forsikringen om at legetjenesten for våre styrker i utenlandsoppdrag godt ivaretatt. Jeg har oppfattet det slik at årsaken til at Forsvaret har hatt utfordringer med hensyn til å besette disse nødvendige legestillingene, synes å være en form for det jeg vil kalle for aksjon fra noen leger ved Universitetssykehuset i Tromsø. Kan statsråden forsikre oss om at det vil om nødvendig bli satt inn tiltak som forhindrer, dersom det slik at leger ved norske sykehus kan hindre at Forsvaret får den legedekningen Forsvaret må ha for å gi personellet i utenlandsoppdrag en forsvarlig legedekning? Statsråd Faremo. President, jeg også kjent med at det har vært enkelte lokale utfordringer med tilpasningen av Ullevål-avtalen. Og dette spørsmålet ligger til respektive fagmyndigheter. Men jeg antar at representanten også har sett senest 22. april dette spørsmålet omtalt i Aftenposten, og at helseministeren har tatt et initiativ overfor Helse Nord. Og det har opplyst at de aktuelle stillingene i ferd med å bli opplyst, og helseministeren forventer at dette kommer i gang snart. For meg så det viktig at vi allerede har fått gode kvalifiserte spesialister på plass i henhold til denne avtalen, og flere av dem har allerede tjenestegjort i utenlandsoperasjoner. Og jeg vil igjen understreke at dette en av flere metoder for å dekke behovet for spesialister i Forsvaret. Representanten Solsvik. President, igjen takk, og gå ut fra statsråden har forståelse for vår opptatthet av akkurat dette temaet. Vi har jo en historie bak oss fra 2007, hvor også dette var et tema knyttet til legedekning ved utenlandsoppdrag. Vi har forstått det slik at noen av disse tiltakene som Forsvaret har igangsatt, blir betegnet som uheldige fra Forsvarets side med hensyn til kvaliteten på legetjenesten. Det gjelder både det at man må leie inn sivile leger, både utenlandske og norske, og at legehjemlene som opprinnelig skulle være
ved Universitetssykehuset i Tromsø er flyttet til Bodø. Kan statsråden på den bakgrunn svare på om det er nødvendig å gjøre ting nå for å sikre at legetjenesten har denne kvaliteten man forutsatte da disse legehjemlene ble gitt Universitetssykehuset i Tromsø? Statsråd Farmo. Det er svært viktig for oss å sikre et godt helsetilbud til de som deltar i våre operasjoner utenlands. Og derfor så har vi sikret dette både gjennom egne ressurser og gjennom samarbeid med andre land, og i tillegg også etablert ulike avtaler for samarbeid med det sivile samfunn. Og totalt sett så mener jeg vi har en god tilgang på riktig kompetanse, men dette vil være et område som selvsagt skal ha stor oppmerksomhet, og også fra min side vil jeg følge dette nøye fremover. Og jeg tror vi har gjort store framskritt siden 2007, hvor denne diskusjonen vi har hatt i dag kom på bordet, og hvor det altså har blitt iverksatt flere konkrete tiltak etter den tid.